Leksjon 1. Turplanlegging. Hvis vi skal begynne å planlegge for denne turen, tror jeg at vi først må bestemme datoene. Absolutt. Det er avgjørende å velge datoer som fungerer for oss begge og tillate riktige ordninger. Ja, og vi bør vurdere værforholdene for destinasjonen vår også. Det er et godt poeng. Vi ønsker ikke havne midt i en storm eller ekstrem varme. Nøyaktig. Når vi har satt datoene, kan vi se på overnatting og aktiviteter. Jeg er spent på å utforske alternativene våre. Det er så mye å vurdere. Ja, og vi bør også se etter lokale hendelser som skjer under oppholdet. Flott idé. Å delta i lokale festligheter kan virkelig forbedre opplevelsen vår. La oss lage en liste over potensielle datoer og begynne å begrense den. Leksjon 2. Engelsk vurdering. English sa at det var greit å fortsette med prosjektet. Det er flott å høre. Ja, jeg var lettet over å få en positiv respons. Var det noen betingelser knyttet til det? Egentlig ikke. De ville bare sikre at vi oppfyller alle nødvendige krav. Det er bra. Det betyr at vi er på rett vei og kan gå videre uten store bekymringer. Absolutt. Jeg tror dette er en flott mulighet for oss til å vise frem våre evner. Ja, og jeg er spent på å se hvordan vårt harde arbeid vil bli anerkjent til slutt. La oss fortsette dette momentumet og fokusere på å levere vårt beste. Jeg er enig. Med tydelig kommunikasjon og engasjement kan vi nå våre mål. Her er et vellykket prosjekt fremover. Leksjon 3. Håndtere stress. Jeg kan relatere til følelsen av å være overveldet noen ganger. Det kan være ganske utfordrende. Har du prøvd noen teknikker for å håndtere det? Jeg leter alltid etter effektive strategier. Ja, jeg har funnet ut at å trene oppmerksomhet og dype pusteøvelser virkelig kan hjelpe. Det høres gunstig ut. Det er utrolig hvordan bare noen få minutter kan gjøre en slik forskjell. Absolutt. Jeg prøver også å ta regelmessige pauser for å rense tankene mine når jeg føler meg stresset. Det er en flott tilnærming. Å gå bort et øyeblikk kan ofte gi et nytt perspektiv. Ja, og fysisk aktivitet hjelper også. Å gå en tur kan virkelig løfte humøret mitt. Jeg er enig. Å komme seg ut og bevege seg kan gjøre underverker for ens mentale tilstand. La oss dele favoritteknikkene våre og støtte hverandre i å håndtere stress. Leksjon 4. Håndtering av utgifter. Når det kommer til budsjettering, lurer jeg ofte på hva slags utgifter jeg skal følge nøye med. Ja, som hva slags utgifter synes du er det viktigste, for eksempel å spise ute eller kjøpe ting du ikke trenger? Nøyaktig. Å spise ute kan raskt øke, spesielt hvis det blir en hyppig vane. Absolutt. Det er lett å bruke for mye når du spiser ute uten en klar plan. Derfor prøver jeg å begrense restaurantbesøkene mine og fokusere på å lage mat hjemme oftere. Det er en smart strategi. Matlaging hjemme kan være sunnere og spare penger i det lange løp. Ja, men jeg synes også det er viktig å unne seg selv av og til. Balanse er nøkkelen.
Jeg er helt enig. Å finne den balansen mellom å nyte livet og være økonomisk ansvarlig er avgjørende. La oss fortsette å dele tips om hvordan vi kan administrere utgiftene våre mer effektivt. Leksjon 5. Sikkerhet for bilbelte. Hva er i veien, offiser? Jeg trodde ikke jeg gjorde noe galt. Frue, du festet ikke sikkerhetsbeltet, noe som er et alvorlig sikkerhetsbrudd. Å, jeg er så lei meg. Jeg må ha glemt i hastverket å sette meg inn i bilen. Det er viktig å alltid spenne opp, siden det kan redde livet ditt i en ulykke. Du har helt rett. Jeg forstår betydningen av å bruke bilbelte nå. God. Det er en enkel handling som gjør en stor forskjell for å sikre din sikkerhet. Jeg skal sørge for å dobbeltsjekke sikkerhetsbeltet fra nå av. Det er en smart avgjørelse. Sikkerhet bør alltid være en topprioritet når du kjører. Takk for påminnelsen. Jeg setter pris på ditt engasjement for å holde alle trygge. Leksjon 6. Hold deg aktiv. Hei, hvordan har du holdt deg aktiv i det siste? Hei. Med de fleste fasiliteter stengt, har jeg blitt kreativ med treningsøktene mine hjemme. Det er flott å høre. Jeg synes at kroppsvektøvelser og online-timer kan være veldig effektive. Absolutt. Jeg har også gått lange turer i nabolaget for å holde meg aktiv. Det høres forfriskende ut. Frisk luft og bevegelse kan gjøre underverker for humøret ditt. Ja, det er en fin måte å rydde tankene mine og få litt trening samtidig. Jeg har gjort det samme. Det holder meg motivert og hjelper meg å føle meg koblet til utendørs. Nøyaktig. La oss planlegge en treningsøkt sammen snart, det blir gøy. Det vil jeg gjerne. Det er alltid morsommere å trene med en venn. Leksjon 7. Reisebeslutninger. Hva foreslår du da? Bør jeg tilbringe mer tid i færre land for å virkelig suge inn kulturen? Det høres ut som en smart idé. Å fordype deg noen få steder kan føre til rikere opplevelser. Nøyaktig. I stedet for å skynde meg gjennom flere destinasjoner, vil jeg virkelig sette pris på hvor jeg er. Ja, å tilbringe mer tid i et land lar deg få bedre kontakt med lokalbefolkningen. Det er sant. Jeg vil gjerne lære dere skikker og kanskje til og med ta opp noe av språket. Absolutt. Å engasjere seg i kulturen kan gjøre reisene dine mye mer meningsfylte. La oss utforske hvilke land som er ideelle for en slik oppslukende opplevelse. Stor. Jeg er spent på å oppdage mulighetene sammen. Jeg også. Dette kommer til å bli et fantastisk eventyr. Leksjon 8. Visumbehandling. Hvor lang tid vil det ta å behandle visumet? Det tar vanligvis rundt 30 minutter, men det kan variere avhengig av kontorets arbeidsmengde. Det gir mening. Jeg ser for meg at travle tider kan føre til lengre ventetid. Absolutt. Det er alltid lurt å komme tidlig i tilfelle det oppstår forsinkelser. Ja, jeg vil ikke gå glipp av en viktig avtale på grunn av treg behandling.
Nøyaktig. Å være forberedt kan bidra til å redusere stress under søknadsprosessen. Jeg skal sørge for å samle alle dokumentene mine på forhånd for å unngå problemer. Det er et smart trekk. Å ha alt klart kan gjøre prosessen mye smidigere. Jeg setter pris på rådene. Det er alltid bedre å være overforberedt enn underforberedt. Leksjon 9. Ta opp bekymringer. Vi bør være klare til å ta opp eventuelle bekymringer eller innvendinger de måtte ha angående forslaget vårt. Ja, å forutse spørsmål kan hjelpe oss med å presentere saken vår mer selvsikker. Nøyaktig. Å forstå deres perspektiv vil tillate oss å skreddersy svarene våre effektivt. Og det å være forberedt viser at vi respekterer deres meninger og er seriøse med prosjektet vårt. Absolutt. Det er viktig å skape en åpen dialog der de føler seg komfortable med å dele tankene sine. Ja, jeg tror at ved å gjøre det kan vi fremme tillit og samarbeid. La oss brainstorme noen potensielle bekymringer de kan reise, og hvordan vi kan motvirke dem. Det høres ut som en flott plan. En proaktiv tilnærming vil styrke vår posisjon. Jeg er glad vi er på samme side. Det er avgjørende for suksessen til forslaget vårt. Leksjon 10. Røykeforskrifter. Det er bekymringsfullt å tenke på farene ved røyking. Det påvirker virkelig så mange liv negativt. Jeg er helt enig. Røyking bør forbys på offentlige steder også for å beskytte ikke-røykere. Nøyaktig. Passiv røyking utgjør en alvorlig helserisiko for de som ikke engang røyker. Ja, og mange mennesker er uvitende om de langsiktige effektene røyking kan ha på helsen deres. Jeg tror bevisstgjøring er viktig. Utdanning kan føre til bedre valg. Definitivt. Selv om noen kan motstå disse endringene, er fordelene med et røykfritt miljø ubestridelige. Etter hvert vil jeg gjerne se en verden der røyking ikke lenger er en vanlig praksis. Det ville vært en betydelig prestasjon for folkehelsen. Absolutt. Det handler om å skape en sunnere fremtid for alle. Leksjon 11. Transportalternativer. Ja, det er drosjer og samkjøringstjenester som Uber tilgjengelig i byen. De er ofte mer praktiske enn offentlig transport, spesielt for sene utflukter. Nøyaktig. Jeg opplever at samkjøring kan spare tid og gi en mer komfortabel opplevelse. I tillegg kan du enkelt dele prisen med venner, noe som gjør det rimelig. Det er et godt poeng. Det er fint å ha alternativer som passer til ulike behov og budsjetter. Ja, og den ekstra bekvemmeligheten med å bestille en tur gjennom en app er så nyttig. Absolutt. Det gjør det mye lettere å komme seg rundt, spesielt i ukjente områder. Jeg er enig. Jeg tror disse tjenestene har forandret måten vi navigerer i byer på. Sikkert. Jeg er glad vi har disse alternativene tilgjengelig for oss. Leksjon 12. Møbelshopping. Hei, jeg har lett etter rimelige møbler. Har du hatt hell i det siste? Ja, jeg fant faktisk noen gode tilbud på lokal bruktbutikk. Du bør sjekke det ut. Det høres lovende ut.
Bruksbutikker har ofte unike varer til mye lavere priser. Nøyaktig. I tillegg er det morsomt å jakte på skjulte perler som kan gi hjemmet ditt karakter. Jeg elsker ideen om å finne noe unikt som ikke alle andre har. Ja, og det er også et bærekraftig valg, siden du gjenbruker varer i stedet for å kjøpe nye. Det er et godt poeng. Jeg skal definitivt en tur dit i helgen. Jeg tror du vil bli positivt overrasket over hva du kan finne. Jeg gleder meg. La oss se om vi kan finne noe sammen. Leksjon 13. Smykkehandel. Jeg har tenkt på gull- og sølvsmykker i det siste. Det er et så klassisk valg. Ja, og det er en nydelig frisør i kjøpesenteret som også selger vakre smykker. Virkelig? Det er en fantastisk kombinasjon. Du kan klippe deg og handle tilbehør samtidig. Nøyaktig. De har et fantastisk utvalg, og prisene er også rimelige. Jeg elsker ideen om å støtte lokale bedrifter samtidig som jeg finner unike stykker. Absolutt. I tillegg kan smykket virkelig heve ethvert antrekk og få det til å føles spesielt. Jeg er enig. Jeg tror jeg kommer innom etter min neste hårklipp for å sjekke ut kolleksjonen deres. Du vil ikke angre. Det er alltid hyggelig å unne seg noe vakkert. Jeg er spent på å se hva de har. Det er alltid gøy å finne nytt tilbehør. Leksjon 14. Manglende bagasje. Jeg beklager å høre at bagasjen din mangler. Det må være så frustrerende. Ja, det er det virkelig. Kan du beskrive bagasjen din slik at de kan hjelpe deg med å spore den opp? Sikker? Det er en mørkeblå koffert med et knallgult merke festet til håndtaket. Det er en nyttig detalj. Hadde du noen unike klistremerker eller merker på den? Ja, jeg har et par reiseklistremerker fra steder jeg har besøkt, som kan hjelpe med å identifisere det. Stor. Disse detaljene kan gjøre det lettere for personalet å finne vesken din. Jeg håper de finner det snart. Jeg har noen viktige ting inni. Jeg er sikker på at de vil gjøre sitt beste for å få den tilbake til deg raskt. Takk for støtten. Det hjelper virkelig i denne stressende situasjonen. Leksjon 15. Hagedrømmer. Jeg tror å ha ferske råvarer fra min egen hage ville vært utrolig. Det høres ut som en givende opplevelse. Å dyrke din egen mat kan være veldig tilfredsstillende. Absolutt. Jeg elsker ideen om å vite nøyaktig hvor maten min kommer fra. Ja, og det er en fin måte å sikre at alt er økologisk og ferskt. Jeg har undersøkt hvilke grønnsaker og urter som er best å begynne med. Det er smart. Noen enkle og dyrke alternativer er tomater, paprika og basilikum. Jeg gleder meg til å begynne å plante. Det ville vært fint å bruke mine egne ingredienser i matlagingen. Sikkert. I tillegg kan hagearbeid være en avslappende hobby som forbinder deg med naturen. Jeg er enig. Det er en fantastisk måte å tilbringe tid utendørs mens du er produktiv. Leksjon 16. Kreativ skriving. Jeg har hørt at hun tenkte på historier om natten. Det høres ut som en fin måte å vekke kreativitet.
Ja, hun skrev dem ned og fanget ideene sine før de slapp unna. Det er interessant hvordan inspirasjon kan slå til når som helst, spesielt i den stille natten. Absolutt. Da hun var 18 begynte hun å selge dikt, noe som er ganske imponerende. Det viser mye talent og vilje til å dele arbeidet hennes med andre. Ja, det er utrolig hvordan skriving kan være både personlig utløp og en måte å få kontakt med folk på. Jeg beundrer hennes engasjement for håndverket hennes. Det krever mot å legge arbeidet ditt der ute. Definitivt. Hver del hun deler er en del av historien, opplevelsen hennes. Jeg vil gjerne høre noen av diktene hennes. Jeg vedder på at de er vakre. Leksjon 17. Godbiter. Noen ganger kjøper jeg også is eller yoghurt når jeg er ferdig i kjøttdelen. Det høres ut som en deilig godbit å belønne deg selv etter å ha handlet. Absolutt. Det er en fin måte å kjøle seg ned på, spesielt i varmt vær. Ja, og det er så mange smaker å velge mellom, det gjør det morsomt. Jeg elsker å prøve nye kombinasjoner, spesielt når de har sesongmessige smaker. Det er en god idé. Det holder ting spennende og gjør hver tur unik. I tillegg er det en fin måte å balansere de sunne valgene med en søt overbærenhet. Nøyaktig. Det handler om å nyte livet mens du tar bevisste valg. Jeg synes vi bør planlegge en handletur sammen. Jeg vil gjerne dele litt is med deg etterpå. Leksjon 18. Forvirrende glede. Bør jeg kaste alt jeg ikke trenger? Ja, men behold det som gir deg glede. Det er den viktigste delen av dekluttering. Jeg er helt enig. Det er utrolig hvor mye vi samler opp over tid som ikke lenger tjener oss. Nøyaktig. Når du rydder ut det unødvendige, skaper du rom for de tingene som virkelig betyr noe. Jeg synes ofte det er vanskelig å skille meg med visse ting, selv om det ikke gir meg lykke lenger. Det er forståelig. Noen ganger er minnet knyttet til disse tingene. Ja, det er som å gi slipp på en del av fortiden din, noe som kan være tøft. Men tenk på det på denne måten. Hvis du bare beholder det du elsker, kan du forbedre oppholdsrommet og humøret ditt. Du har rett. Jeg vil fokusere på det som gir verdi til livet mitt, og la resten gå. Leksjon 19. Turplaner. Jeg kan forestille meg hvor du skal på denne turen. Det høres spennende ut. Jeg skal til avdelingskontoret vårt i fjellet for noen dager med trening. Det er flott. En endring av natur kan være forfriskende, spesielt på et vakkert sted. Absolutt. Jeg ser frem til både treningen og muligheten til å utforske området litt. Det høres ut som den perfekte blandingen av jobb og eventyr. Ja, og jeg har hørt utsikten der er fantastisk, noe som legger til opplevelsen. Sørg for å ta noen bilder. Jeg vil gjerne se hvordan det ser ut. Definitivt. Jeg deler mine favoritter med deg når jeg er tilbake. Jeg gleder meg til å høre om turen din og alt det interessante du lærer. Leksjon 20. Oppdatering av tapt gjenstand. Ja, etter noen dager ringte de og ga beskjed om at de hadde lokalisert den. Det er en lettelse.
Det er alltid stressende når noe viktig forsvinner. Absolutt. Jeg var bekymret for at jeg aldri skulle se den igjen, men heldigvis fant jeg den. Jeg er glad det ordnet seg. Hva sa de om hvordan den ble borte? De nevnte at det var feilplassert i en annen avdeling, noe som var litt overraskende. Det kan skje, spesielt på travle steder. Jeg er bare glad for at du fikk den tilbake. Jeg også. Det var noen stressende dager, men jeg lærte å være mer forsiktig med eiendelene mine. Det er en god takeaway. Noen ganger trenger vi slike opplevelser for å minne oss på det. Absolutt. Jeg vil definitivt ta ekstra forholdsregler fremover. Leksjon 21, festivalmoro. Klovner, dansere og musikere gir virkelig liv til festivaler, gjør det ikke? Ja. Energien deres er smittsom og gir så mye glede til feiringen. Og det kan også være andre konkurranser som talentshow eller spill for barn. Nøyaktig. Det er en fin måte å engasjere samfunnet og få alle til å føle seg inkludert. Jeg elsker hvordan festivaler kan vise frem lokalt talent og kultur gjennom disse forestillingene. Absolutt. Det er en vakker måte å feire kreativitet og bringe folk sammen. I tillegg får de livlige kostymene og dekorasjonene alt til å føles så festlig. Ja. Hvert element bidrar til en livlig atmosfære som alle kan nyte. Jeg kan ikke vente til neste festival. Det er alltid et høydepunkt i året. Leksjon 22, familiestøtte. Han har tatt broren min med på fiske, noe som er en fantastisk opplevelse for dem. Det høres fantastisk ut. Fiske kan virkelig bringe mennesker sammen og skape varige minner. Ja, og han tar meg også med til arenaen for å skate, noe som alltid er en blast. Så gøy. Skøyter er en gledelig aktivitet, og det er også flott for å bygge ferdigheter. Absolutt. I tillegg hjelper han søsteren min med å skrive essayene hennes, noe som viser at han er støttende over hele linja. Det er fantastisk. Å ha noen å støtte seg på for akademikere kan virkelig øke selvtilliten. Det er hyggelig å se hvordan han bidrar til hver av våre interesser og behov. Ja, den slags støtte gjør en enorm forskjell i familiedynamikken. Jeg føler meg heldig som har en som ham i livene våre som bryr seg så mye. Leksjon 23, prosjektsuksess. Hvordan ble det totale prosjektet til slutt? Det ble bedre enn jeg forventet, og jeg er veldig stolt over resultatet. Det er fantastisk å høre. Hva tror du bidro til suksessen? Jeg tror teamarbeidet og samarbeidet gjorde en stor forskjell for å nå våre mål. Absolutt. Når alle jobber sammen, fører det ofte til gode resultater. Ja, og tydelig kommunikasjon gjennom hele prosessen hjalp oss med å holde oss på sporet. Jeg kan tenke meg. Det er alltid givende å se hardt arbeid lønne seg på en så positiv måte. Definitivt. Jeg har lært mye av denne erfaringen som jeg kan bruke til fremtidige prosjekter. Det er den beste delen. Hvert prosjekt er en mulighet til å vokse og forbedre seg. Leksjon 24, finne veibeskrivelser.
Hvordan vet jeg hvilken jeg skal ta når jeg ser på bussruten? Du må finne destinasjonen oppført ved siden av bussrutene, det er din guide. Å, jeg skjønner. Så hvis jeg skal til sentrum, bør jeg se etter den spesifikke ruten. Nøyaktig. Hvert bussnummer tilsvarer et annet sted, så det er viktig å sjekke nøye. Det gir mening. Jeg setter pris på din hjelp. Navigering i offentlig transport kan være forvirrende. Ikke noe problem. Bare husk å dobbeltsjekke tidene også, de kan variere i løpet av dagen. Flott tips. Jeg skal sørge for å planlegge på forhånd for å unngå lange ventetider på stasjonen. Ja, litt forberedelse gjør reisen enklere. Jeg føler meg tryggere på å ta bussen nå. Takk for at du veiledet meg. Leksjon 25. Reisevalg. Jeg har også en sparkesykkel som jeg bruker til å reise rundt i byen. Det er så praktisk. Det er kjempebra. Skutere er en morsom og effektiv måte å komme seg rundt på. Ja, og jeg tok en helikoptertur en gang, som var en helt annen opplevelse. Wow, det høres spennende ut. Hvordan var det å se alt fra himmelen? Det var fantastisk. Utsikten var utrolig, og det ga meg et nytt perspektiv på landskapet. Jeg kan bare forestille meg. Flyreiser lar deg virkelig sette pris på verdens skjønnhet ovenfra. Nøyaktig. Jeg vil gjerne dra på en ny helikoptertur en dag. Det var så spennende. Det ville vært fantastisk. La oss holde øye med muligheter til å gjøre det igjen. Definitivt. Det er alltid flott å legge til litt eventyr til våre reiser. Leksjon 26. Eventyr venter. Denne turen kommer til å bli et eventyr. Jeg kan si det allerede. Absolutt. Å reise er alltid full av overraskelser og nye opplevelser. Ja, jeg elsker spenningen ved å ikke vite hva jeg kan forvente. Det er det som gjør hver reise unik og minneverdig. Jeg er enig. Enten det er å prøve ny mat eller møte nye mennesker, er det alltid noe å oppdage. Nøyaktig. Hvert sted har sin egen sjarm og historier å fortelle. Jeg ser virkelig frem til å lage nye minner på denne turen. Jeg også. La oss omfavne eventyret og se hvor det tar oss. Ja, her er nye opplevelser og uforglemmelige øyeblikk. Leksjon 27. Omfavne forskjeller. Men hva om folk ikke er enige med meg i dette emnet? Alle har forskjellige meninger, og det er helt normalt. Det er en del av det å være menneske. Ja, jeg forstår det, men det kan være utfordrende å navigere i disse forskjellene. Absolutt. Det er viktig å lytte og respektere andres synspunkter, selv om du ikke deler dem. Jeg er enig. Å engasjere seg i sunne diskusjoner kan føre til større forståelse. Nøyaktig. Det handler om å finne felles grunnlag samtidig som å sette pris på ulike perspektiver. Jeg tror at å omfavne disse forskjellene kan berike samtalene og opplevelsene våre. Definitivt. Det er det som gjør livet så interessant og dynamisk. Jeg skal ha det i bakhodet når jeg nærmer meg diskusjoner i fremtiden.
Leksjon 28. Flytte rundt. Jeg liker veldig godt å bevege meg fra sted til sted. Det holder ting spennende og friskt. Det høres fantastisk ut. Det må være flott å utforske nye områder og møte forskjellige mennesker. Absolutt. Vennene mine bor i en koselig hytte ved en innsjø, og det er alltid en fryd å besøke dem. En hytte ved en innsjø høres idyllisk ut. Jeg kan forestille meg utsikten må være fantastisk. Ja, det er en fredelig flukt fra byen, og det er så mange utendørsaktiviteter å nyte. Det høres perfekt ut for avslapping. Hva pleier du å gjøre når du besøker dem? Vi går ofte på fotturer eller bare sitter ved vannet og nyter naturens skjønnhet. Disse øyeblikkene må være så forringende, spesielt omgitt av så naturlig skjønnhet. Definitivt. Jeg elsker følelsen av å være koblet fra hverdagens kjas og mas. Leksjon 29. Familiematlaging. Huset lukter godt. Det er alltid innbydende når måltider tilberedes. Jeg vet. Vi hjelper mamma på kjøkkenet, og det er en fantastisk opplevelse. Ja, jeg skreller grønnsakene mens hun styrer matlagingen. Det føles som lagarbeid. Nøyaktig. Å lage mat sammen fyller ikke bare huset med deilige aromaer, men skaper også varige minner. Jeg elsker hvordan vi kan dele historier og latter mens vi lager mat. Det gjør virkelig prosessen hyggelig, og måltidene smaker enda bedre på grunn av det. Absolutt. Det er noe spesielt med å spise mat som vi alle har vært med på å lage. Ja, det gir et personlig preg som gjør hvert måltid mer meningsfylt. Jeg kan ikke vente på vår neste familiemiddag. De er alltid høydepunktet i uken min. Leksjon 30. Finne en restaurant. Jeg har en idé. La oss finne en restaurant i nærheten mens vi venter på flyet vårt. Det høres ut som en flott plan. Forhåpentligvis går flyet vårt snart, og vi kan nyte et godt måltid. Ja. Det ville være en perfekt måte å fordrive tiden og tanken før du reiser. Jeg er enig. I tillegg er det prøve lokal mat alltid en spennende del av enhver tur. Nøyaktig. La oss slå opp noen høyt rangerte steder i nærheten. Jeg ønsker å få mest mulig ut av tiden vår. Flott idé. Jeg elsker å oppdage nye restauranter og deres unike retter. Jeg også. Jeg ser frem til dette lille kulinariske eventyret før vi går ombord. La oss sørge for å ta noen bilder av maten vår for å dele senere. Absolutt. Det blir morsomt å fange de deilige øyeblikkene vi opplever sammen.